Zai. Mirza da Walde Mlad Tsara. Hei, jeg heter Sunniva Gilber, og til vanlig jeg prest I Grønland kirke I Oslo. Men nå befinner vi oss I en annen hovedstad, I slummen I Antananarivo på Madagaskar. Her har jeg jobbet som frivillig I ett år for KFUK KFUM Global. Nå skal du få bli med og treffe Tutso på 12 år, som en av de du støtter gjennom globalaksjonen. Dette en fin dag for Tutso. Hun har fått gode karakterer på skolen, noe hun vet at moren, som har som jobb å vaske klær, blir glad for. I tillegg har stefaren tjent litt mer penger enn vanlig. Han jobber med å frakte varer med håndkjære. Dermed har de råd til å gjøre dagens nødvendige innkjøp. Tutso to søstre på 8 og 5 år, og en lillebror på 2. Man så flit, man så lamme mærke, mamma nej, det så sas, det Totalt tjener moren og stefaren ca. 500 kroner I måneden. Det holder nesten til det aller mest nødvendige for familien på 6. Så lenge ingen blir syke, ingen mister jobben, ingenting går I stykker eller noe annet uforutsett skjer. Tutso går på den offentlige skolen. Den gratis. Men mat og skolemateriell koster. Derfor vi nå på vei til KFUM-senteret. Her har de en masse tilbud for ungdom, men de har også mat, helsetilbud og skolemateriell som de betaler for de fattigste barna. Dette KFUM-senteret hjelper 180 barn hver dag. Og I dag får barna brev med hjem, der foreldrene inviteres til opplæring om kosthold, familieøkonomi og barns rettigheter. For mange av ungene den varme lunsjen på KFUM-senteret det eneste måltidet de får I løpet av dagen. Det betyr mye at man kan være trygg på å få mat hver dag. Dessuten det en forutsetning for å få mat, at foreldrene lar barna gå på skolen I stedet for å jobbe. Men den offentlige skolen ikke like godt utbygget overalt. Globalaksjonen støtter derfor Madagaskar KFUK, slik at de kan drive skoletilbud for noen av de fattigste barna. I disse to klasserommene det 80 elever. Behovet stort og plassen liten. KFUK har derfor startet byggingen av flere klasserom, slik at de både kan ta inn flere nye elever og gi de eldste elevene mulighet for yrkesopplæring. The new school is for a new skill building for the young who have been writing and reading at school. Then we decided to give a
a kind of vocational training. En av gutta på KFK-skolen Donné på 15 år. Han synes han har det bra. Ikke minst fordi han nå får en yrkesutdannelse, muliggjort av globalaksjonen. Salam. Sunniva Nyanarako. Nå vi på vei ned til huset til Donné og familien hans. Faren til Donné jobber med å lage store synåler av ståltråd til å sy rissekker med. Han lager 100 synåler hver dag, som han selger på markedet på søndagene. Moren jobber med å følge andres barn til og fra skolen. Her bor mor og far, Donné, to søsken på 12 og et søsken på 7, altså 6 mennesker. De har et rom, hvor de har sengen bortest, hvor mor og far sover. Om kvelden så tar man da bort lenestolen og flytter den ut til inngangen og legger ut madrasser som de 4 ungene kan sove på. Vanligvis så er det helt mørkt her inne. Vi har tatt med litt lys nå for å kunne filme. Fattigdom handler ikke bare om trange rom, store familier og lite mat. For barn og ungdom som Donné og Tutsu handler det også om usikkerhet i møte med fremtiden. Og stor sårbarhet hvis noe uforutsett skjer. Det så vi tydelig når vi traff Tutsu igjen noen dager senere. Det er vondt og det er godt å leve tett på KFK-KFUMs arbeid i et av verdens fattigste land. Det er vondt å se barn og ungdom som mangler medisiner, mangler mat, mangler de fremtidsmulighetene som de aller, aller fleste barn og ungdom i Norge har. Men det oppleves godt å se håpet, energien, kraften i de barna og de ungdommene som vi har fått møte. Og i det arbeidet som KFK og KFM driver her på Madagaskar, og som du gjennom globalaksjonen får være med på å støtte. Vi kan gjøre verden bedre. Vi må tro på det, be for det, og gjøre noe med det. Og det kan vi.